Hei og velkommen til på kabrioletur med Røyne. I dag så har jeg gleden av å ha med meg, den kjempestore gleden av å ha med meg, Adrian Lund, som, som ble kjent, rikskjent gjennom 71 grader nord. Det var over natta. Og det kanskje ikke så rart at du ble kjent over natta. Nei, jeg jo ikke akkurat en som ferdes anonymt fram, det skal sies. Du ikke anonymt. Det forstår dere sikkert når dere ser på. Det relativt vanskelig. Ja, og velkommen, Adrian. Velkommen, Adrian. Takk for det. Helt, jeg møtte deg jo I Narvik, og det var jo veldig hyggelig. Og så nå har vi endelig fått gleden av å treffes igjen. Ja, ja. Si det. Det var fint å få lufta hår. Det har jeg nå. Du skal ikke snakke om det, men... Ja, takk skal du ha. Og... Og Adrian, han jo en person som, hva skal vi si her, åpnet øynene for, til omverden for Tourette-syndrom. Og, hva skal vi si, gitt et ansikt, og nå lever du av det. Det har plutselig blitt sånn. Det jeg har funnet ut at det går an å snu det til noe positivt. Ja. Det har ikke bestandig vært der med mobbing I barndommen og det som var. Men det har vært ganske langt nede, men det meste kan snus rundt. Ja, men kan ikke du fortelle litt om det? Ja, kan jo, først bare ta helt kort om Tourette-syndromet. Ja, ja. Gjerne I situasjoner hvor jeg føler, ikke utrygg, men noen situasjoner utrygg. Ofte når jeg blir gira, kommer det mye tiks, det bevegelse, det armer, jeg har et sluttmunn. Den fikk du senest I stafet, jeg gikk I lufta. Ja. Siste så jeg begynte å si noen litt fælere ord, og lyd og bevegelse som rett og slett egentlig ikke passer I settingene som de kommer I. Og de kommer oftest når jeg ikke vil at de skal komme. Så har jeg en liten trassig toåring og setter hans på skulderen. Nei, ikke gjør det. Jo, jeg vil gjøre det. Det gjør det sånn. Det er det det føles ut som. Når jeg kjenner at de melder sin ankomst. Ja. De presser seg frem. De presser seg frem, ja. Så det har plutselig... Det har blitt litt bra. For jeg har klart å... stukke meg frem og... Og tort å stekke meg fra den, ja. Og ikke sett på det som noe hindring. Nei, men det jo nå, men det har jo, du har jo hatt en oppvekst gjennom det. Hvordan var oppveksten gjennom, med Tourette-syndrom? Den var relativt tøff. Det var mye mobbing, og man følte seg aldri veldig høy I hatten. Jeg fikk høre at jeg som ungdom var han som virket selvsikker, men det var bare et skall jeg kledde på meg. Ja, ja. Og man trenger ikke å skille så mye ut heller, når man ungdom for å bli mobba. Det var han som skilte meg ut I tillegg. Ja, det vil jeg jo tro. Det har vært en lang kamp for å komme hit I dag, så absolutt. Men har denne Touretten blitt verre, eller har det vært det samme hele veien, eller hvordan? Nei, det har utviklet seg. Jeg bruker å si at det rundt 80% av de som har det, de møster det når de ferdig med puberteten. Så enten av de 20% som har det livet ut, eller så jeg fremdeles pubertal I alle råd. Det enten eller. Hvorfor har du lyst til å være? Nei, jeg ser jo helst at jeg bare har det livet ut. Ja. Og bare ferdig med puberteten. Ja. Så det utvikler seg stadig vekk. Ja. Jeg merker særlig forskjell fra trygge lille Melbo, hvor jeg har vokst opp og hatt mange år I servicyrket på Rema 1000 og det som Og så kommer jeg til Trondheim, som en stor by. Ja. Da blir jeg helt... Jeg reagerte sånn på omgivelsene, at det fungerte ikke. Det var helt ekstremt. Ja, på hvilken måte? Nei, da kom tiksene, jeg møste all kontroll, og det var roping, og jeg brukte visst inger, og det var ikke... Ja, jeg møste kontroll, rett og slett. Så, ja, hva gjorde du da? Nei, først og fremst så måtte jeg bare la det gå sin gang. Jeg måtte la det skje, og etter hvert, når jeg var dypest nede, så skjønte jeg at, ok, nå har jeg nådd bunn, og jeg begynner å komme opp. Jeg fikk litt hjelp hos psykolog, det trekte jeg. Noen å prate med. Og så var ikke byen så skummel som jeg hadde sett før meg at de var. Det var jo det hele stod på, at jeg hadde sett for meg at her mange folk som snusser og reagerer. Her mange fremmede mennesker som ikke vet hvem jeg og hvorfor jeg gjør det jeg gjør. Ja, ja, ja. Så da var det en reaksjon på omgivelsene som gjorde at jeg laget det skummelt I mitt eget hode. Ja. Og når du lager det skummelt I ditt hodet ditt, så kommer tiksene, eller? Det gjør det. Ja. Det en nevrologisk lidelse. Det dopaminet som overstimulerer og understimulerer nervereseptorene, men den triggers igjen av psykiske faktorer. Så det psyken min som gjør at jeg reagerer. For jeg relaterer for eksempel til mobbinga som var tidligere. Ja. Så relaterer jeg tilbake og tenker, oi, kanskje det noe som snur seg og flirer meg. For det sitter så dypt
tilbake der, og det blir aldri kvitt. Nei, ikke sant? Så mobbingen har virkelig forsterket dette. Den har nok forsterket det mye. Og din negative opplevelse man opplever, det jo gjerne sånn at en negativ opplevelse må du ha 10-20 for å oppveie deg. Så den står veldig sterkt, det må jeg huske. Men du har, så nå lever jo du av dette, nå lever du av å holde foredrag om Tourette syndrom, men det er jo egentlig ikke Tourette syndrom du egentlig opplever om, er det det? Nei, det på en måte, det min X-faktor. Det det som gjør at jeg har klart å stokke meg fram, for jeg har klart å snu ned rundt. Men det jeg snakker om jo, det å møte andre mennesker med respekt. Det å bruke smilet sitt for det det verdt. Det vet jeg at du djevelsk god på. Det ser jeg hver gang jeg ser deg på kolonetum med øynene. Det ja, men vet du, du skjønner jo at selv nå som det litt kjølig, så skjønner du at dette deilig. Ja, det helt nydelig. Jeg setter, jeg hadde ikke hatt ørene, jeg hadde gått rundt. Ja. Så det rett og slett det å ta livets glede, jeg snakker om. Men også sette pris på nedturene. Ja. Jeg tror, har du ikke hatt nedturene, så vet du ikke hvordan det føles å være skikkelig på topp, for du har aldri vært helt nede. Nei. Det er i hvert fall, det er mitt motto, at sett pris på nedturene, men bruk opp turene. Ja, ja, ikke sant. Og jaktmestring. Det er essensielt. Hva sa du? Jaktmestring? Jaktmestringsfølelse. Og jaktmestringsfølelse, ja. Den ser jeg på som veldig vektig. Hovedfint. Men noe som jeg synes var veldig interessant, det var når du skulle holde foredrag i Narvik, så sto du, før scenen, før du skulle på scenen, så var det masse tics, og ja, ikke sant? Du holdt på og lagde lyder og hele greiene, og folk lurte jo på, i hvert fall jeg, for jeg visste ikke om deg det hele tatt da. Nei, sant. Ja, så dere lurte på hva i all verden, og så kom du opp på scenen, og så var du helt rolig. Og så var du helt rolig og helt... Det synes jeg var fantastisk. Det er gjerne det som treffer mange også, for vi blir veldig bitt av første inntrykk vi er mennesker. Vi har gjerne inntrykk av andre mennesker på 10-15 sekunder. Ja. Og første inntrykket du får av meg, du tenker ikke at han skal stå i 90 minutter på en scene og snakke. Nei. For da tenker jeg at det går ikke annet. Alt bryter gjennom de lydene og bevegelsene. Når jeg stiller meg der oppe, så er jeg innenfor min komfortzone. Da har jeg, det er i mitt ess. Da jeg kviler på toppen der. Foran mange mennesker, for der prater jeg og har funnet noe jeg mestrer. Ja, ja. Jeg får jaktmestringsfølelse hver en arbeidsdag. Og hør også nå når jeg snakker. Når du snakker til meg, da kommer det. Ja, ikke sant? Men nå når jeg prater, så er det ingenting. Ja. Da er jeg opptatt. Hør jeg opptatt med det andre. Og da har jeg ikke tid, rett og slett. Ja, ja. Det er jo genialt at du... At du rett og slett okkuperer hodet ditt. Ja, det, så det blir for opptatt. Det blir for opptatt. Det kan jo være for at jeg vet ikke om vi menn har den simultankapasiteten som litt redusert. Kan det være det? Vet du, jeg har hørt det at det stemmer ikke, skjønner du? Nei. Vi sier at kvinner kan multitaske, men nå har jeg lest forskning at ingen kan multitaske. Kvinner bare skryter på seg. Hvis du går og snakker for seg, at de får oss å tro det. Ja. Sånn det. Nei, men det er fantastisk. Jeg synes jo dette er spennende. Men har du opplevd noen masse gode opplevelser, eller har du noen episoder i livet ditt hvor denne Tourette-syndrom virkelig har vært et skikkelig gave for deg? Først og fremst med jobben jeg har nå, så har jo Touretten vært en kjempebevepakke. Hadde ikke jeg hatt Tourette-syndrom, så hadde ikke jeg hatt noe å prate om når jeg stod på scenen. Nei. Så jeg tror nok den personen jeg er i dag gjør at... Touretten har formet min personlighet, enkelt og greit. Hadde ikke jeg opplevd det jeg gjort, så hadde jeg ikke vært det. Da går jakta de drømmene jeg gjør. Det hadde ikke vært noe 71 grunner nord og Norge på langs. Så jeg ser på det som et forsyn. Jeg har slapp militæret også. Det er ingen som vil ha en mann med Tourette-syndrom på snikjakt i de mørke skolene. Det funker ikke. Det må gå. Det er fantastisk. Og det er så herlig når du bare ler av det. Det synes jeg er helt herlig. Ja, det er... Selvironi er viktig. Det er et viktig våpen for mange. Ja. Det gjør andre mennesker rundt meg, i hvert fall merker jeg. De senker skuldrene når de ser at jeg ikke tar det her så alvorlig. Det er bare Tourette-syndrom. Det er ikke noe verre, ikke? Så, Men før og etter... For en ting jeg tenker på, vi mennesker vi frykter jo det som er annerledes generelt sett. Det liker vi jo ikke. Om det er mennesker fra andre kulturer, om det er Tourette-syndrom, hudfarge og så videre. Men føler du deg ensom noen ganger som følge av at du har Tourette-syndrom? Nei, jeg har aldri kjent på det i hvert fall, at jeg føler meg ensom. Men jeg legger merke til hvor bemerkelsesverdig få andre
jeg møter på gata I hverdag som har det sånn som jeg har det. Ja. Så på den måten så har jeg ikke noe relatert til hver dag med Tourette, men det det bra samfunn I Norge med, som samles med den diagnosen det vi. Da, da det spennende, for der setter vi gjerne og smitter hverandre frem og tilbake når vi, når vi setter de rommene. Og tiksene går fra meg til de andre og tilbake. Men du, hvordan... Hva? Ja. hvordan, hvordan fungerte det? For det husker jeg, du, du var en gang du fortalte om at du var på en konferanse, og, så, og når du kom derfra så hadde du plukket opp så mye at det var helt... Ja, det, da var det veldig mye, mye dyrelyd av den perioden, okay. så det var en kombinasjon av dyrehage og en gård der kom hjem. Så, ja, ja. Og det var fint. Det var fint. og så kommer det og går, og det, jeg kan våkne opp på det og ha nye tiks som plutselig har kommet. Og så de borte igjen etter et par måneder. Det veldig pussig sammensatt. Homofil! Og særlig, nu sier jeg dessverre homofil og homse. Ja, nå sier du homofil og homo. Og det også gjerne for at det kanskje det styggeste jeg kan si, og jeg sitter og tenker, jeg burde jo virkelig ikke si dette nu. Ja, ja. Men da står det en trass I et åring, gjerne 4-5 stykker samtidig, på skulderen og sier, jo, du må si det, for det ikke lov. Det, det den koblingen som står ganske sterkt. Oi, oi. Hos mange med Tourette-syndrom. Enkelt og greit. Homofil, homo! Nei, det ganske, men det fascinerende, det helt fascinerende. Det også fascinerende at, at hjernen vår og, og, og sånn at den, man gjør, og, og, og så har du noe, litt grann andre koblinger, og så skjer det sånne ting. Ja, det helt, det veldig fascinerende. Det, jeg lærer noe nytt hver dag, det, det ikke måte på. Ja, ja, ja. Jeg blir aldri utlært på det her. Homofil, homo, homse. Men jeg pleier å, jeg pleier, når jeg holder foredrag, så pleier jeg å snakke om noe som skjedde meg når jeg hadde en skikkelig nedtur I jobbsammenheng. Og da lærte jeg av en coach, og som jeg også bruker videre I coaching, altså, hvordan kan du snu dette problemet til å bli en fordel for deg? Og det jo det du gjør. Jeg har hatt boka di på ørene, jeg har hørt du har snakket om akkurat det der. Og du har det, ja. Altså, jeg synes det så fantastisk. Ja. Men, ja. Men det jo det, men du har jo, du har jo legemlig gjort det. Altså, du gjør det jo. Du tar jo det som kunne vært noe som gjorde at du gjemte deg, til å bli din fordel. Ja, og det jo ikke en selvfølge. Jeg går ikke forventet at andre mennesker skal gjøre det, men jeg tenker at gjennom min historie så kanskje noen ser at det jeg har ikke så negativt likevel. Det det som har blitt så viktig for meg, at man må ikke sette så mye begrensning på seg selv. Jeg rett og slett har mer tro på seg selv, og tenker at det ikke så... Det kan alltid være verre, i mange settinger. Men når Adrian kan, da, hva fader meg jeg? Ja, sånn kan det folk tenke nå. Jeg håper jo I hvert fall at noen tenker det. Det gir meg mye når jeg står på scenen og vet at nå har jeg levert I dag også. Og her har jeg sikkert truffet noen som... Som trengte det. Og det setter seg inn I der. Ja. Jeg synes det skal være lov å si til seg selv at I dag har jeg gjort en god jobb. Ja, selvfølgelig. Janteloven, den står dessverre sterkt, men jeg tror mange av de som har kommet seg opp og frem, de har lagt den bak seg. Og litt, også litt stolt av det de gjør. Og uten å være for håmoden ovenpå. Men du vet, jeg er jo opptatt av dette å være modig. Yes. Og hva det modigste du har gjort I ditt liv? Føler du? Har du noen... Får du meg til å tenke? Da blir jeg stille da. Ja, da blir jeg stille. Nå går jeg høy. Du hører jeg tenker. Jeg som 16-åring, da var jeg veldig usikker. Hadde opplevd masse mobbing. Jeg var han som droppet 3 ganger ut av videregående. Og så måtte jeg ut I jobb. I butikk. Jeg fikk ikke lov å gå hjemme. Det var aldri noen stakkars Adrian fra mammas side. Det var ikke det, nei. Så jeg... Er du glad for det? Veldig glad for det nå. Men der og da, da var jo mamma, hun var ikke høyt I kurs hos meg. Nei, nei. Men det nok noe, det at jeg tok det steget og torte å gå ut I det, med hennes tutt bak, det nok kanskje noe av det modigste jeg har gjort. Også noe av det modigste hun har gjort, å se at det ikke noe synd jeg har. Han akkurat sånn som alle de andre. Det trenger bare det lille dyttet for å se hva han egentlig kan ta med. Men hva var du redd for da? Jeg var redd for reaksjoner. Jeg var redd for andre menneskers reaksjoner på det jeg gjorde. Det jeg gjerne i dag også, når jeg bor ute på gata. Ja. Er det noen som snur seg ekstra mye, så legger jeg merke til det. Ja. Antenn jeg ute hele tiden. Selvfølgelig, du har jo side til siden. Du har hodet, du har øyne I ryggen, eller I nakken du også, som... Øy overalte. Ja. Man blir veldig flink å skanne miljøet rundt seg på en måte. Men jeg tror at alle mennesker opptatt av hvordan man fremstår utad. Ja, selvfølgelig. De aller fleste tenker, hvordan reagerer de på at jeg gjør det, og de på at jeg gjør det. Ja.
den har jeg vært nødt til å lage til siden. Så hvis jeg skal bry meg om absolutt alle som snur seg etter meg på gata, da har jeg alt for mye å bry meg med. Ja, men det er en treningssak. Det er en treningssak, så absolutt. Jeg tror man kan trene seg til det meste. Så ikke sant? Den frykten du da hadde for det, den har du da nå... Du har gjort det så mange ganger, sånn at til slutt så har den frykten på en måte blitt nummen, og du kjenner ikke på den lenger. Ja, jeg bruker å se om jeg går ut på komfortzonen. Ja. Og går du ut på komfortzonen noen ganger, så går den fra den størrelse til den størrelse. For du kan hele tiden ta de små skrittene ut, for det litt ubehagelig og litt tøft. Ja. Men når du har det litt ubehagelig og litt tøft et par ganger, så er det ikke på komfortzonen din etter at du har gjort. Jeg vil tro at du hopper, når du hopper ditt 50. Fallskjermhopp, så kjenner du ikke den frykten i samme grad som du gjorde på første. Nei, det gjør ikke det. Kjente du også til det, når du satsa, du har jo satsa hatt du altså, når du gikk ut. Du må jo kjente litt av... Jeg i aller høyeste grad, altså det var jo så mange ting som... Ikke sant, jeg hadde masse gjeld, og jeg hadde familie som skulle forsørges og alt sammen, og så plutselig startet på bar bakke, og å tørre å ta det steget, det er jo i utgangspunktet masse frykt, men jeg vil jo helst... Jeg vil si at de som var modigst da, det var jo... Lene, kona mi, og som lot meg få lov til å gjøre det. Ja, sant. Så det må jeg si. Men likevel så kjente jeg jo selvfølgelig hvor mye frykt klarer jeg dette. Og når det gikk dårlig, eller sånn i begynnelsen, så var det jo sånn at når reservene var brukt opp, og vi ikke hadde mer penger enn jeg måtte selge bil og sånn for å kunne overleve, leste jeg mange stillingsannonser. Yes, det er... Hver dag. Men så gikk det veldig bra etter hvert. Ja, jeg tror kanskje der mange kommer til kort, at de finner alle grunner til å ikke sats. Ja. Og tenke de konsekvensutreder veien så til de grader før de tar valget. Mm. Jeg tror man må ta valget først, og så se hvor det går. Ja, det er helt enig. Og går man på trynet, så er det ikke verdens undergang. Det er kanskje det man lærer aller mest. Ja. De aller fleste mennesker, de aller fleste mennesker, de hopper jo ikke ut i det. Nei, det er jo... Fordi, og jeg nevnte dette i går også når jeg snakket med Bertha Lenderød, at vi har denne hjernen skal beskytte oss, så... Men han går litt i dvale om en gang du blir nervøs, eller kjenner på noe nervøsitet. Mm. Når du nøler, da våkner hjernen. Og da bruker han 5 sekunder på å våkne, og løper de 5 sekunder. I løpet av de 5 sekundene der, så det er da du har muligheten til å være modig. Og etter 5 sekunder, så setter hjernen nødbremsen på. Nei, stopp! Ikke sant? Og da tør du ikke gjøre det. Du må bare hoppe på det. De aller fleste trenger å gjøre det. Ja, så vet jeg ikke hva det er med oss som bare hopper ut i det. Vi mangler kanskje noen grenser, eller kanskje. Nei, men har du lyst nok? Det er det, så ja. Homo. Det er det du må ha lyst nok. Brennens ønske. Brennens ønske, ja. Du kan satse på hva du vil, men hvis du ikke har lyst til å gjøre det, da kommer du til kort. Ja, for jeg tror drivkraften, det er så vanskelig, uansett hva du skal gjøre, å lykkes med det. At hvis du skal virkelig lykkes, så må du jobbe beinhardt, men du må også ha veldig lyst. Du må like det du gjør skikkelig godt, ikke sant? Det er ekstremt viktig. Mm. Det er jo ikke noe 8-4 jobb vi har, det vi gjør. Det er jo helt sikkert. Nei, det er 8-9. 8-9? Jeg starter som forholdsholder, det er bare 8-9. Det er 8-9, ja. Ja da, nå skal du... I dag er det jo verdens... Hva kalte du det? Verdensdagen for psykisk helse, 10. oktober. Ja. Homofil! Og hva skal du gjøre, hva er ditt bidrag for denne dagen? Nei, nå er jeg leid inn til... et arrangement i Drøbak, okay, på verdensdagen, ja, for å snakke om, for å levere ut min historie på min vei mot nøkkel til suksess, god psykisk helse. Temaet på psykisk, eller verdensdagen på psykisk helse er jo å ha noe å glede seg til, eller noe å glede seg over. Ja. Og da prøver jeg å underbygge det ekstra godt i mitt budskap, at vi har alle et eller annet vi kan glede oss til. Uansett hvor langt nede man er, så har man et eller annet der fremme som man kan glede seg litt over og smile litt. Så hva er det du gleder deg til nå? Nå gleder jeg meg til å på scenen. Ja. Nå gleder jeg meg til å opp og få fri, bli litt tics-fri og få... Det er det feedbacken når du står på scenen. Det er sånn rus når du står der oppe og du får responsen, du får tilbake på det du snakker om. Når folk ler, eller når du ser at folk tørker tårer, det høres jo helt fælt ut, men man blir jo...
det er rus, rett og slett. Du får noe tilbake når du gleder ut noe. Og det den, den mestringsfølelsen der, det den jeg jakta med. Det skjønner jeg veldig. På fem, på måten. Men du gjør en... Du gjør en utrolig viktig jobb, og jeg husker du nevnte også om en gutt som du møtte en gang som... Stemme, ja. Som... ja, han, om du vil nevne det. Jeg kan ta det. Det er Sykler Norge på langs, og da møtte jeg en far og en gutt. Det visste seg at begge tilfeldigvis hadde Tourette syndrom, først og fremst. Tenk på det, ja. Det er jo tilfeldig. Det er helt enormt. Ja. Det var for øvrig det eneste jeg møtte som syklet samme vei som meg. I løpet av de 4 ukene jeg var på tur. Og han gutten, han ville rett og slett sykle fra Trondheim til Lillestrøm og lage sin far. For å vise at han kunne. Han ville vise de i klassen at han kunne. Og 3 år etterpå bestemte han seg for å sykle Norge på lang. Så da, i lager sin pappa, etter sine forutsetninger, så ringte han meg og spurte om jeg var hjemme. Han ville møte meg. Han hadde syklet Norge på lang. Og han ville bare takke meg for at han møtte meg. Da var jeg 25 år. Da knakket jeg telefonen. Det brast i gråt, tenkte jeg. Kan jeg bare være meg selv og snakke om mine erfaringer, få noen til å sette seg så sinnssykt mål som å sykle fra Nordkapp til Lindesnes? Så, ja, det gir mye. Ja, fantastisk. Av å kunne inspirere noe til det, det gir voldsomt. Veldig. Og det mye det som driver meg, å kunne treffe noen i sand som trenger det. Men nå nærmer vi oss slutten på samtalen, men jeg tenkte, har du noen... Ja. Rop litt mer, det blir veldig... Kjør kabriolet! Vi må jo ha hender i været. har du fått noen råd i livet ditt som du har tatt med deg, som har betydd mye for deg? Eller har du noen råd eller erfaringer som du gjerne vil dele med seerne, som de kan ta med seg i livet sitt? Jeg har, når jeg startet butikk, sikkert mange av de som hører på i dag har jobbet i serviceyrket eller jobbet i serviceyrket. Når jeg startet butikk, så fikk jeg beskjed om at det viktigste du gjør på jobb, Adrian, det er å smile. Uansett hvor dårlig dag du har, så er det forventet at du skal sette i kassen og smile. For kundene skal være fornøyde når de går der. Ja, ja. Og husk, første tida, jeg måtte klistre på meg smilet når jeg stemplet inn. Og når jeg stemplet ut, så var akkurat så bare datt ned. Og etter et år eller to, så var det for meg helt naturlig å sette i kassen og smile. For det var det jeg hadde fått beskjed om. Det hadde jeg gjort dag ut og dag inn, i månedsvis og år, frem til det plutselig ble en vane. Da våkna jeg med smil om munnen, hadde ikke ørene vært der, så hadde jeg gått rundt. Og da var det naturlig å sette i kassen og smil til andre mennesker. Og hadde jeg en dårlig dag, da var det bare det å gå på jobb, så visste jeg at etter en time så ble det kjempebra. For der satt jeg i starten og tvinget på meg et smil, så etter hvert kom det naturlig. Så smil til mennesker rundt deg, mener jeg er viktig. Fantastisk. Bruk det for det det er verdt. Det er jo et fantastisk råd. Det er et fantastisk råd å få. Men det jeg synes var interessant med det også, det er jo at om det kanskje ikke falt deg naturlig, så ble det til slutt naturlig. Nemlig, for man presser, eller man skaper vane, rett og slett. Du kan lære deg å pusse tennene med handen som du ikke skriver med. Det kan du også lære deg først 3-4 uker. Du kan også lære deg å smile på nytt, vil jeg si. Og så er det jo faktisk sånn at i og med at kropp og mentale henger så mye sammen, så når vi smiler, så sender det signalet til hjernen, og da tenker hjernen, hallo, nå skjer det noe her, nå er du glad, og så sender da endorfiner ut i kroppen og sier, hallo, nå er han happy. Men nå er du glad. Nå er du glad. Uten at du vet det selv. Så du kan altså fremtvinge den følelsen. Jeg bruker av og til, hvis det er noen som har det dårlig, så kan jeg gi deg pen, observere de og så tar de leppene opp, for da smiler du. Så kommer du mandagsmorgen, skikkelig mørkeblå mandag på jobb. Du er kanskje eneste som er kjempeglad og glad i mandag, og de andre liker det ikke. Så skal du komme med penner i munnen, og så skal du tvinge på deg selv et smil. Det tror jeg er... Så her, nå har vi jammen meg hamnet opp ned. Her er det mye energi, skjønner jeg. Vet du, jeg tror vi avslutter nå, siden det blir opp ned. Og så sier jeg opp ned til deg, Adrian. Tusen hjertelig takk for at du ble med. Det var fantastisk hyggelig. Satt jeg kjempestor tid på. Og der ser du, sånn er verden. Vi takker deg likevel. Og så tusen hjertelig takk til alle dere som ser på. Ha en fortreffelig aften. Og så husk å smile. Ha det riktig bra. Ha det godt. Takk for meg.